Kroppen blir så tung de varmeste dagene. Jeg blir svimmel og øre og svett. Da må jeg finne på et eller annet. Før så pleide jeg å gjøre sånn, men det ble så mye sur melk. Så derfor lagde jeg den her. I 2018 fikk jeg heteslag, og da måtte jeg legges inn på sykehus. De sa at jeg var dehydrert. Men det skal ikke skje igjen! Genialt. Den er ikke den mest effektive, men den er så fin! Ja, og så har jeg den her. Pumpe et par ganger. Og så har jeg skjerming fra solen og en liten dusj når jeg trenger den. Nå kommer vi i gang. Disse klimaendringene. Jeg hadde ikke tenkt at jeg skulle merke dem så veldig i kroppen min. Jeg trodde at jeg var ute i luften i atmosfæren med smeltende isbreer og inntørkede jorder. Ikke inne i kroppen min. Men det er gøy å lete etter løsninger også.